Mitt forhold til sparing skulle vise seg å begynne med en kjærlighetshistorie. Det hele startet når jeg var 22 og møtte Daniel. Vi hadde sett hverandre et par ganger før, men det var først på butikken at blikkene våre virkelig møttes. Av en eller annen grunn var det ikke dekning på kontoen min. Jeg ble litt flau, men for å gjøre opp for meg så spanderte jeg en kaffe på ham på kaféen der hvor jeg jobbet. Vi hadde det veldig hyggelig sammen. Men jeg husker jeg ble ganske skuffet. Han hadde en avtale med en Kari. Jeg lurte litt på hvem Kari var. Men da han ringte meg neste dag og sa han gjerne ville treffe meg igjen, da var Kari glemt. Det tok ikke så lang tid før vi ble kjærester. Jeg må jo innrømme at jeg levde veldig i nuet. Og spesielt med tanke på penger. Mens Daniel, han så ut til å klare å tenke fremover. Og de fleste tingene vi fant på sammen, de var tilnærmet gratis. Og vi ble fort oppfinnsomme. Kunne det være Kari? Jeg våget ikke spørre. Jeg var veldig imponert over Daniel. Og selv om han kunne virke litt blakk og gjerrig innimellom, så viste det seg at han hadde en plan med det hele. Paris! Og så sa Daniel så omtenksom. Det er bare én ting du må ordne, Julie. Du må få deg reiseforsikring. Jeg visste ikke at reiseforsikring kunne være så romantisk.